Dagsnytt klokken 12. Hei, bloggere! Oh, dagens rapport her skal bli lynrask. For øvrig, alt for varmt for meg. Ikke for varmt, det er bare... Det er jo, det har jeg merkt mange ganger, og vi snakker om varme, og så snakker vi om intensiteten i solen, og det er grunnen til det som er, skal vi si, problemet her. Det er bare det at du blir svidd, altså. Sol, liksom, det er ikke så forferdelig varmt. Jeg tipper nå, vet ikke jeg. Men det er så tørt også, så det er liksom, luften er så tørr, det spiller i grunnen ikke noen rolle om det er 25 eller 30 grader, eller, altså 35 synes jeg blir for mye, men, men, en må være i skyggen, liksom. Jeg liker meg best bak den streken der. Men jeg liker jo selvfølgelig sol. Jeg tenkte, i tillegg til å ta vær, det er veldig lite å fortelle, altså det er bare kanondeilig, og blå himmel, og bare så vidt, litt sånn, litt bevegelse i luften. Akkurat sånn at, nei, hei, jeg tar fukker her inne også. Så det er helt stille. Hæ? Visste dere at jeg kom til å komme forbi her? Var det sånn da? Ja, det ser nå. Men jeg tenkte vi måtte se om lille persille, om de hadde vokst litt. Og det har de. Ja, jeg kan se, dere er jo mye større nå. Se der. De er bare noe... Se bare på noen dager, så er de... Hæ? Jeg klarer ikke å se oppi nå, men jeg... Det går litt nærmere. Da blir de vel... Får de etter. Nei, de bare later som de ikke er. Jøss, men det... Mor og far må virkelig ha stått på, altså, og fangt mye fluer, eller vet ikke hva de spiser, jeg. Ja vel, ja, så det er det varme, jeg mener det kjøligste stedet dette her, tenker jeg, det er vel derfor de er. Ja, hei. Til dere klarer å være venner til og med. Det var noe hyggelig. Normalt så pleier gjestene liksom å jage vekk alt annet. Ja, dere er vist i godt humør i dag. Og det var jo kjekt. Ok, men det... ja, nei. Bare, altså, du kjenner varmen bare når du nærmer deg. Altså, jeg kjenner liksom... Jeg bare trekker meg tilbake, for det... Altså, du kjenner strålevarmen fra asfalten der. Altså, metall for eksempel... Altså, hvis en hageslange blir liggende ute i det vannet der, og du skrur på, så må du passe på så du ikke får vannet på deg, for du brenner deg. Og det samme gjelder hvis verktøy ligger ute i solen, og du tar det, så slipper du det med en gang, for du gjør det alt for varmt. Ok. Men altså, utenom akkurat det at solen er litt, i hvert fall i dryggeste laget for meg, med mitt hvite skinn, så er det deilig. Masse bare, og så herlig at det ikke er noe mer akkurat noe som jeg kan gå rundt i akkurat hva jeg vil. Ok, ha det bra. Ha det bra, godt folk. Ja, hei mine venner, og velkommen til... Jeg må si at kaffebloggen er avlyst i dag. Det blir en ølblogg. Det blir rett og slett en ølblogg. Jeg fikk ikke tid i morges. Så skål. Nei, altså... For å kommentere det Knut var litt inne på i det første innslaget her. Følelsen av varme. I dag tipper jeg det rundt 25 grader her i Stavanger. Kanskje litt mer. 27, sier skipperen. Og det er jo ikke verst. Og med den fuktigheten som er her nå, så vil jeg si at det tilsvarer omtrent temperaturfølelsen av... 35 grader minst hjemme i Extremadura. For dette fuktigheten og sånt, det er jo det som gir temperaturfølelsen. Så hvis det er veldig tørt, er ikke sant, vi må jo
vi må jo jobbe for den saken der, altså med å få sikkerhetsbelter på barstoler. Jeg synes det er veldig viktig. Hvis det er sånn veldig tørt, så oppfatter du ikke temperaturen som å være så sinnssykt høy. Så hjemme i Merida, så synes jeg at idealtemperaturen ligger mellom 32 og 35. 40 grader er jeg ikke så veldig glad i. Men det er med de klimatiske forholdene vi er vant med hjemme i Spania da. Her synes jeg disse 27 gradene er veldig, veldig ok. Veldig, veldig spesielt. Vi har vært på båttur, det skal dere få se litt senere. Det var et spesielt fenomen i San Miguel de Salinas i går, så hun filmet. Så jeg tenker at vi kan bare rett og slett gå der til, og så se på det, og så får vi med været i dag også, fra San Miguel de Salinas. Dette er noen filmer. Klokka er 10 på fredagskveld. Det er helt blå himmel. Og så på avstand her så ser du en svære sky som kommer inn over masse lyn og greier. Jeg vet ikke hva det er, men jeg går for den tropiske storm som kommer inn. White hat, white shirt, and black trousers. That's I know him. Det er fredag, klokka 10 på kvelden. Himmelen er helt blå, eller han bør jo mørke når det er svart etter kvelden. Nå ser jeg skygeier der, det er masse med lyn. Jeg hører ingenting av torden, masse med lyn. Så hvis noen kan forklare hva det er for noe, så har det vært kjekt. Jeg håper ikke det der kommer over denne byen da. Men jeg sender det videre til SLS-formen, så jeg finner det ut. God morgen alle sammen. Her er været i San Miguel. Ja, i dag skal det bli full sol, skyfritt. Det skal bli rundt 18 grader på natten, eller det har vært 18 grader nå på natten, og rundt 3-24 grader på dagen. Vinden kommer ligge på rundt 7 meter i sekund. I går kveld hadde vi blå himmel på kvelden, og plutselig kommer det inn en stor sky med lyn og torden. Altså, det var skyholdt på å eksplodere. Det lynte og torde hele veien i de stakkars skyene. Men det var vel etter det, jeg vet ikke. Opptak på en film, kanskje. Ha en riktig god dag, altså. Ja, Ove skrev at det var litt skremmende disse bildene han tok i går. Det kan jeg godt forstå, det så veldig spesielt ut. Men det var bra du fikk filmet det. Nå skal vi få med noen bilder fra Oslo. De burde vært med i går, men ting tar tid. Så dette er Endre sine bilder fra i går ifra Oslo.
Det en ny fyr som har begynt å se på kaffebloggen. Så jeg vet ikke hvem han men det virkelig hyggelige kommentarer. Jeg har ikke noen mulighet til å lese kommentarene nå, for at jeg litt sånn offline og ute på tur og sånn, så jeg kan ikke lese kommentarene, men det gikk i hvert fall på at han synes at 1 time og 7 minutter, var det ikke det videobloggen varte i går, var god underholdning. Så jeg setter veldig pris på at det noen som ikke synes at disse videobloggene for lange. Tusen takk til, ja, jeg husker ikke hvem, men du virker som en ok fyr du da. Ikke alle som har kommentert i det siste som virker like ok, det må jeg jo si. Hva vi har hatt med nå, nå må jeg begynne å tenke, men vi har hatt med det første innslaget til Knud, og vi har vist været hos Ove, og vi har vist bildene fra Endre i Oslo. Vet du hva, da er det på tide å dra på båttur. Rett og slett på tide å dra på båttur. Ja, det er jo helt utrolig så flott vær det har vært i Stavanger helt siden vi kom. Nå skal vi ut på en båttur. Der ser dere det vanntårnet på Buøy, så jeg hadde problemer med å filme sist jeg var her. Men nå er vi altså på vei ut på sjøen og skal ta en del videoklipp, så jeg håper at dere kommer til å sette pris på. Og jeg har vel egentlig ikke tenkt å kommentere hele veien i alle fall. Men som vanlig så har jeg jo ingen konkrete planer heller. Jeg bare går jo rundt og filmer, så ser man hva som skjer. Det er ikke den båten vi skal ut med. Nei, en litt mer koselig småbåt i enden av denne brygget. Men det går ikke akkurat an å kalle det for en småbåt heller, da egentlig så er det en veldig, veldig greie båt. Ja, her i vågen her driver faktisk folk å bade i mai. Se her. Badelivet i mai, det er jo bare nesten sånn at det er vanskelig å tro at jeg filmer det jeg filmer akkurat nå. Det er mai måned altså, i Norge, i Stavanger, her det vanligvis er kaldt og surt og drittvær hele veien. Det er helt utrolig. Ja, nå er vi i ferd med å forlate båthavnen her, og ja, er det noe annet enn å si at det er jo helt utrolig da. Vi er fremdeles i mai, rekt nok mot slutten av mai. Jeg sa nettopp at det var midten av mai, men det er nå tross alt mot slutten. Men se på det fantastiske badelivet der da. Det er ikke sånn du forventer å se i mai måned her, altså. Det normale er når vi er her i mai måned, så gleder vi oss til å komme oss av gårde til Spania. For dette er så kaldt i Stavanger. Det er jo normalen. Dette året, kan du si, er ikke normalen. Det er jo bare herlig, men samtidig litt skremmende. Hva er det som holder på å skje med denne verdenen?
Ja, her begynner litt av det nye, skal vi si, strandlinjen til Stavanger og kommer frem i syne. Det dere ser midt i bildet nå er i Rosenberg Verft. Og så dere har hørt i den filmen som vi nettopp viste, den gamle med gatevandring fra gamle Stavanger, så lå jo Rosenberg Verft egentlig på motsatt side på Rosenberget, som er sprengt vekk. Ja, nå hører jeg at vindstøyen overtar, så vi får vel dempe konsentrumlyden litt, tenker jeg. Her ute hadde det vært en fin plass til å lage en brygge til disse store cruiseskipene. Den som ligger der nå heter Independence Seas. Ja, her ser dere da det gamle DSD-bygget som vi på mange måter har blitt litt tilvendet til da. Selv om det alltid har vært en sånn dinosaur i byen. Men nå holder de altså på å bygge en rett med siden av. Og her ifra sjøen så ser vi jo at den ikke er like høy som DSD-bygget. Men jeg synes det er alt for høyt. Kaptein Broschart, er det der det står? Jeg klarer ikke å lese det helt gjennom vinduet her. Så i hvert fall fin nok ut båten. Independence of the Seas, heter han. Vet, of the var jo da skrevet med så små bokstaver. Det var ikke lett å lese det, bare avstand. Det var et merkelig navn på en båt, uavhengig av sjøen. Ja, verden mener de med det. Synes jeg var rart. Jeg håper at ikke skinn i vinduet er for generende, men jeg tror det går bra. Og det er klart at det er mange andre båter ute på sjøen i dag da. I dette fine været. Skulle jo bare mangle. La meg se. Sandnes. Vi har jo diskutert navnet litt her ombord nå. Independent of the Seas. Altså, ok. Jeg trodde den nettopp var det sånne båter var ute på sjøen, men denne her er altså uavhengig av det. Gamle Sandnes er nok litt mer avhengig av sjø. Sånn. Pen båt. Men jeg er enig med Knut, så synes jeg at Rogaland er finest. Jeg skal være helt med på det. Og jeg er veldig glad for at jeg har fått tilbake de originale fargene på Rogaland. Hvit med det røde korset på. Det var ikke så veldig fint. Ja, nå er vi altså inne på småbåthavnen i Stavanger, som jo har blitt veldig liten i forhold til tidligere, før de begynte med disse her store cruisebåtene som skulle få lov å komme en her til. Men for de som får seg plass her, så er det klart, det er jo nydelig da. Du er midt i sentrum her, og det er vel det. Det er vel det cruisebåtene også synes at det er veldig kjekt at de er midt i sentrum.
Litt senere i dag så skal det være et sykkelløp her i byen. Det hadde jo vært kjekt å få med seg det også på video, men for å si det sånn, det er ikke Tour de France. Og vi har sakta sett både Toren, og vi har sett flere etapper av Veltan, og vi har sett målgangen på Paris-Roubaix. Så vi prioriterer heller sol og sommer og båtliv i dag. Selv om det selvfølgelig hadde vært kjekt å få med seg årets sykkelbegivenhet her, altså. Ja, i kommentarfeltet så har Knut lagt inn en link, eller en lenke heter det vel på norsk kanskje, til mer info om denne Reger, som de kaller den, sjøfartsmonumentet. Så det er bare å gå inn og se det på kommentarfeltet. Takk til deg, Knut, for den infoen. Det var faktisk en del ting jeg ikke visste der. Jeg trodde jeg hadde greia på det meste, men tydeligvis ikke på alt. Nei, jeg visste ikke hvem som hadde gitt den, for eksempel. Og kaffer. Nå vil ikke jeg avsløre det. Gå heller inn og så se på den kommentaren som Knut skrev, og så følg lenken. Så her koser de seg på dekket. Tenk hvis Stavanger hadde vært sånn alltid. Da kunne vi gjerne begynt å bruke strendene. Dere vet jo det, eller en del av dere vet jo det, at langs Jærkysten så er det noen av verdens fineste og minst brukte strender. Fordi at det er vanligvis for dårlig vær til å bruke den herligheten. Ja, vi har ikke tenkt oss på hverken Piren eller Corvetten akkurat nå. Så hadde det vært Corvetten, så var jo dette havnen og lagt seg til i da. Men vi tenkte vel egentlig bare innom for oss å få filme litt på iPhone-en min om hvordan Stavanger ser ut fra sjøsiden. En ting er å se det fra andre siden av kaien da, men ja. Nei, Stavanger er en flott by når det er vær til det. Og i dag er det jo det. Helt utrolig så bra det er nå. Skagen Brygge Hotel er jo et nybygg. Men de har nå beholdt en fine byggestil på det. Jeg spurte om det var noen som visste hva Clarion Collect om Hotel Skagen Brygge betyr. Ingen har respondert på det. Det står altså på veggen Clarion Collect om Hotel Skagen Brygge. Det synes jeg er temmelig kryptisk. Jeg fikk en god posisjon til et bilde av Sandnes igjen. Ja. Her på skjermen så det noe veldig mørkt ut, men jeg går ut ifra at det er det store, sterke motlyset som gjør at jeg ikke ser det. Jeg prøver i hvert fall ikke å få med fingeren. Det er ikke kjekt å få med fingeren på videoene. Ja, så kommer denne her båten som er uavhengig av sjøen igjen, altså. En merkelig navn. Uavhengig av sjøen. Det er liksom kryptisk som det som står på veggen på Skagen Brygge Hotel, altså. Ja, en fin båt som ligger her. Kapten Bushratt. Jeg vet ikke hva nasjonalitet det er, men det går det vel gjerne an å tyde når vi ser videoopptagen etterpå, for det er et flagg der som jeg i motlys ikke klarer å se hva er og sånt, men det var i hvert fall en fin båt. Ingen tvil om det.
Og vet du, nå er vi på webkamera. Nå kan alle som ser på Stavanger Aftenblad sitt webkamera på toppen av DSD-bygget se oss. Vi er TV-stjerner, vi er på webkamera. Ja, det der ble vel bortimot et jump-klipp jeg er redd for, men jeg får leve med det. Hvis jeg kommer på det, så har jeg vel lagt på en sånn crossfade, men jeg har sikkert glemt det når vi kommer så langt. For at når vi kommer til lands nå, så skal selvfølgelig jeg laste opp denne videoen, men vi skal jo ha det kjekt, så jeg kommer ikke til å se igjennom redigeringsresultatet før, ja, kanskje om flere dager. Jeg har foreløpig ikke sett kaffebloggen hverken fra, ja, hverken fra onsdag, torsdag eller fredag, tror jeg. Så kan jo ikke prioritere sånt, vet du. Må jo prioritere livet som det er, sammen med venner og dere som følger med på nettet. Komme i annen rekke. Sorry å si, men sånn er det bare. Ja, oljemuseet, det var jo der de hadde denne festen i småbåthavnen for et par dager siden. Med hun som lå helt naken på dekket. Men jeg spurte om å få lov å filme de, og de sa det var helt ok. Dere ser jo det, de skåler jo til kamera også. Ellers ville jeg normalt ikke lagt ut bilder av folk som ligger nakne og soler seg på dekket. Men jeg synes det var så god stemning ombord at jeg gjorde noe av det da. Men jeg spurte først om det var greit at jeg filmet de. Ja, oljemuseet enda en gang. Det er jo den havnen her du skal bruke hvis du skal gå på piren. Det er vel omtrent like langt. Nei, det er kortere til piren enn til korvetten. Så man kan si at det er havnen til piren. Ja, nå filmer jeg gjennom vinduene for og ut, men nei, jeg ser det er litt generende skinn der foran Stord, men jeg tror vi får et godt inntrykk allikevel av hva som ligger her. Det er ikke de mest brukte fergene, for å si det sånn. Ja, ser vi igjen vanntårnet på Buøyna midt i bildet. Før så sto jo det på Snøfjellet. Det har blitt en veldig, veldig mye trær som har vokst opp rundt det de siste årene da. Men jeg gidder ikke å gå opp for å ta et skikkelig bilde av det, så det er ikke så spennende. Her får vi se litt på det vi kommer ifra da. Om en liten stund så skal dere få se brandbåten Nøkk. Vi begynner å nærme oss sånn nå. Stavanger store stolthet gjennom mange år. Mest brukte fontene, men nå ligger han bare der. Og der er han. Grå greier midt i bildet. Skal jeg se om jeg tør zoome inn på. Og det går vist greit. Klarer å holde kamera stødig nok på det også. Brandbåten Nøkk, ja. Hvorfor ikke bruke den som fontene, i hvert fall på 17. mai, det forstår jeg ikke. Den er jo en helt fantastisk fontene, den båten. Det finnes jo klipp på YouTube som viser det. Men om jeg får tid til å finne det fram til å legge inn i denne videobloggen, det er vel en helt annen sak. Men jeg vet at jeg har et klipp som viser hvordan Nøkk fungerer som en fantastisk fontene. Og i tillegg så har han jo faktisk slukket en god del branner også, altså det er ikke bare tull å ha brandbåt. Men nå ligger han der og har ikke flere oppgaver. Ja, jeg får opplyst ifra informerte kilder at det nå er Nøkk
privateid. Ja, men da burde han jo virkelig gått ut og vært fontene, synes jeg. Altså, det var en fantastisk fontene. Men altså, nå er nøkk privateid. Ja, ja. Håper de tar godt vare på han i alle fall. For det er jo et historisk klenodium, det hele. Jeg passerte nettopp under en av de bruene jeg har stått og filmet på tidligere. Bybruer, havnesiloene og korrupsjonsskandalen midt i bildet. Det der er en skikkelig korrupsjonsskandale. Det de har bygd foran badedammen og foran de små koselige trehusene der. En politiker måtte gå. Men det var alt som skjedde. Jeg tror ikke den politikeren mistet noen av pengene. Så nei, sånt vil vi ikke ha. Nå er det en av de siste mulighetene det er til å filme denne Arne Tau-ferien. For den skal snart slutte å gå. Folk skal tvinges til å kjøre unna en sånn monstertunnel, er det mange som kaller den for. Altså, jeg har jo ikke noen problemer med undersjøiske tunneller i og for seg. Da. Jeg synes bare at det er veldig kjedelig å være i dem. Men det er veldig, veldig mange så ikke på noen som helst måte tør å kjøre gjennom sånne tunneller. Så da blir det ganske vanskelig for dem. Til og med bybruer skal stenges for normale trafikk, sånn at du må gjennom tunnelen for å komme her til ja, Buøy og Hundvåg og det hele. Altså, da må du gjennom tunnelen. Jeg synes det er helt sykt. Stenge den bybruen nå. Og så bare ha den åpen for fotgjenger og syklister og busser. Ja, taxier også, visst nok da. Akkurat det der er jo en pågående diskusjon blant politikerne. Så jeg er visst ikke helt informert om den siste utviklingen. Det som skal skje nå er at de skal sette opp en bomstasjon. Igjen på brua. Sånn at du får samme bomavgiften for personbiler som du får gjennom tunnelen. Det er visst den siste versjonen av galskapen de har kommet frem til. Altså, enda en gang skal det altså komme bompenger på denne bybruen. Det synes jeg er helt på trynet. Men det jeg ikke forstår, hvorfor kan vi ikke gjenstarte den der majoren og trippen og disse små båtene som gikk fra sentrum til Buøy. Ikke for biler, men for fotgjenger og for syklister. For det å gå eller sykle over denne bybruen, det er faktisk ganske langt, altså. Så i miljø... Nå er det litt mye bølger her, men det går visst bra. Jeg går litt opp og ned med kamera, men jeg tror det går bra. Altså, det hadde vært så bra for miljøet hvis fotgjengere og syklister kunne kommet seg over til Buøy med en av disse små ferjene som gikk før i tida. Det synes jeg politikerne bør tenke litt på. Jeg tror det hadde vært bra for miljøet, rett og slett. Vet du, vi er jo over på et par minutter, det er jo kort avstand, men skal du over disse bruene her, så er det ikke på noen måte en kort avstand. Da er det ganske langt. Ja, da er vi jo i ferd med å forlate Stavanger nå. Gansfjorden og Sandnes er midt i bildet. Det var jo enden av den vi hadde Ivar liggende på kajen til Fjokstad for mange, mange år siden. Ja, da har vi plutselig fått noen på slep som har gått tom for bensin. Og ja, der sitter de da.
Ja, vi har nettopp fått seg denne båten, så dermed er det ikke noen sånn nødløsning og så årer og sånt ombord. Og de trodde vel at det var litt mer bensin på tanken da. Det er ikke langt til der de kan fylle på Vassøy nå. Men nå gjør vi det et slep fram. Ja. Sånn ligger vi nå an i forhold til Stavanger sentrum. Nei, det er jo sånn som det skal være det da på sjøen. Hvis det er noen som har problemer, så hjelper det. Det er liksom det som bør og skal være normalen. Så nå får de snart bensin, de som er bak oss. Det er ikke sånn at det bare er anstendig å hjelpe, men det er faktisk lovpålagt. Det er veldig forbudt å ikke hjelpe folk som har problemer på sjøen. Så både fornuften og lovene er for så vidt bra da. Ja, da ser vi bensinstasjonen på Vassøy. Og redningen til de som henger på slepet bak oss. Så nå skal de få bensin og kose seg videre på sjøen. Ja, der står det med små bokstaver, diesel, ja. Det var ikke lett å se. Men der er altså bensinstasjonen. Ja, der ser dere de holder på å komme seg bort til bensinstasjonen med bruk av båtsake. Men da er de redda, så får de en fin videre seilas i dag. Jeg vet ikke hva de skal ut på. Jeg vet ikke hva vi skal ut på en gang. Vi skal vel egentlig bare ut og filme litt. Det var vel egentlig det vi snakket om. Gå ut og filme litt. Det er vel akkurat det vi holder på med nå. Nei, det er jo sånn at det er forbudt å ikke hjelpe. Men det går jo an å for så vidt ikke se at de har problemer også. For de sendte ikke ut noen sånn voldsomt tydelige signaler om det, men skipperen ombord, han er veldig observant, og han så at de har problemer. Så han gikk bort og hjalp dem. Og det skulle jo bare mangle, altså. Og så fikk jo med litt mer interessante videoer også, da. Så alt er jo bra. Kunne jo gjerne ha skiltet det litt bedre, da, for dette er ikke lett. Altså, når du står her og så kikker, bensinstasjonen den ligger midt i bildet, men det er ikke lett å se det, altså. Så kanskje litt bedre skilting hadde vært et tips til de som driver. Det er klart at de har ikke lyst til å ødelegge miljøet med noen svære lysreklamer, det er ikke det jeg mener, men noe som var litt mer synlig. Jeg merkte meg det at det var litt mye vindstøy der, så jeg trekker meg tilbake sånn at det går an å høre hva jeg sier. Jeg får bare gjenta det, men det dere nettopp så, det er altså en nyoppusset småbåthavn som har alt det du trenger utenom butikk. Et gjennom glassvinduene i solsteiken her, så blir det ikke verdens beste bilde, men hva kan vi gjøre da? Vi kan ikke begynne å demontere glassene i fronten på båten bare for å filme. Altså, det er ikke noe Hollywood-greier dette her. Vi har ikke budsjett av det sånt. Vi må forstå det. At vi bare er nødt for oss å gjøre det på billigste mulig måte dette her. Stor, fin båt. Ingen tvil om det. Ja.
Det er vel kanskje litt for stor det legger seg inn til kajene her siden han ligger med anker. Den er jo ganske store da. Sånn, så går sammenlignet med det som dere ser her nå, så er jo det en veldig stor båt for å si det sånn. Ferdig opphustet er vist ikke denne kajen da. Men du kan se de holder på å jobbe. For de har lagt på, der står noen pinner igjen, og de har lagt på litt brygge. Så det er på gang det blir ferdigt. Nå ser jeg mer enn det skipperen så, for han så bare pinnene som stakk opp. Men jeg ser at de har begynt på jobben. Så det blir bra her. Ja. Gamle brygger, sier han. Nei, er det det da? Ja, det er de har tatt den ytterste delen her. De har bare tatt av den ytterste delen, sier fagmannen her. Den ser jo ikke på noen måte ut rotten, den innerste delen. Den ser jo egentlig ut som den skulle være helt flunket ny. Så hva for de holder på med det, det... Ja. Jeg vil ikke spekulere på det. Jeg gidder ikke bruke tiden min på sånt. Nå kan se, der ligger en haug med planker på kajen der. Jeg kan gjerne zoome inn på. Jeg tør det, selv om båten ligger så rolig nå. Så det er helt tydelig at det er arbeid i gang her. Og den gamle ferjekajen har de vist sprengt vekk og holder nå på å gjøre alt mye bedre for småbåter, for den gamle kajen, den var litt høy og vond å komme seg opp på hvis du la til med en småbåt. Altså, her blir det bra. Det er bare ikke helt ferdig ennå. Jeg får vel drive litt reklame for friluftsrådet, som jo egentlig gjør en utrolig jobb da. Så alt tar jo litt tid. Dere ser en veldig provisorisk kajløsning der, men det er nok bare kort tid. Nei, dette blir bra. Nå det blir ferdig. Men det er jo bra nå også. Vet, alt er jo basert på frivillig arbeid. Så dermed er det litt vanskelig å sette sånn klare deadliner på det, men nei, dette... jobbes der, og se her hvordan folk koser seg med badeliv, altså. Det er jo helt nesten surrealistisk i mai måned i Stavanger at folk driver og bader i sjøen. Det... altså, jeg hadde jo regnet med at når vi drar her på enten det blir onsdag eller torsdag, så var det å dra vekk ifra et ufyselig regnvær og låge temperaturer. Det har jo alltid vært sånn. Nei, dette blir første gangen vi drar ifra et Norge som har nesten spanske temperaturer. Det er nesten utrolig. Nesten utrolig. Ja, det er jo en del som mangler på at det er høy vannstand da.
Ja, dette her kan vi si at det er en slags test på mobiltelefonen sin image stabilisator, og ikke minst min erfaring med å stå ganske støtt med å sjøbein da. Jeg kan jo det fra gamle dager, så jeg tror dette var helt stabile bilder. Men dere så bølgene gjorde jo at det, normalt så ville jo bildet hoppe og danse. Nei, du vet, når man kan filme, så kan vi filme, og så er det iPhone. Det er iPhone! Det er veldig bra. Gamle skjøtter er noe jeg kan like. Som tidligere reder. Ja, jeg har jo vært reder. Dykkertransport AS var rederiet vårt. Hadde litt større båt enn den da, men det var en gammel skjøtte. Nylig skjøtte seg het Ivar. Ivar? Ja, han het Ivar. Det var den eneste båten i hele skipsregisteret som het Ivar. Men vanligvis så går det i kvinnfolknavn, vet du, men båten vår, denne het Ivar. Ja, men nå nærmer oss en stor båthavn. Og her ser dere at det ligger en del seilbåter. Og de som har seilbåter, de bør lære seg en ting. Det er å ankre riggen sin, holdt de på å si. Sånn at de ikke står og lager ding, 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 ding i vinden. Det går an å gjøre med enkle midler å hindre det. Og det ødelegger jo hele miljøet med det her med ding, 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 så oppstår når tauen eller sånn slår i masten og slår i riggen, altså rett og slett ankre riggen, om du kan si det på den måten. Jeg vet ikke hva slags uttrykk du skal bruke, men ellers er det helt grusomt å være nabo. Det å bo på disse nye byggene på Grasholmen, jeg vet ikke hvor kjekt det er, for der hører de mye sånn ding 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 hele døgnet. For det er vanligvis å blåse over i Stavanger. Og det er veldig få som forstår verdien av å rett og slett hindre at det skjer. Det skal ikke mye til for at det ikke skjer. Men de aller fleste gjør ikke noe med det. Dessverre. Men jeg tror ikke de er klare ved problemet. Så kanskje det er noen som blir klare ved problemet nå via denne videobloggen her. Og begynner å gjøre det. Sånn at ikke alle naboene sitter og hører på. Ding, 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 ding. Og det kan være temmelig intenst, altså mye mer intenst enn hva jeg nå klarer å lage med kjeften min. For ja, det står og slår mot metall å lage en heller lite trivelig lyd. Men seilbåter ellers har jeg jo selvfølgelig ingenting imot det, altså. Jeg synes det er veldig kjekt å se, det er jo derfor jeg filmer dette. Hvis jeg ikke synes at det hadde vært kjekt å se, så hadde jeg ikke filmet dette. Det var bare et lite råd, rett og slett, for å forbedre miljøet. Det er en sånn ting som jeg rett og slett har opplevd som rent praktisk at er et problem. Se her, kommer det en flott trebåt ut. Ja, vi får forfølge den. Se her. Jeg liker båter av tre, men jeg kan jo også si at jeg vet hva slags problemer det er med båter av tre. Så det er ikke bare å ha trebåter, altså. Denne her er jo relativt liten. Den vi hadde et kjølstrekk på 64 fot, så det var mye tre å vedlikeholde. Kjekt var det. Men for å si det sånn, ikke det enkleste i verden. Men har du tid og energi til å holde på med det, så kan jeg virkelig anbefale en gammel skjøtter. Så det er ingenting som er kjekkere enn gamle skjøtter. Men hvis han er for stor, så må du i hvert fall ikke ta på det alene. Da må dere være flere som går sammen om det. Og så er det jo også et problem da. En gammel skjøtter kan du ikke legge til på alle sånne båtplasser, sånn som her.
Det er begrenset med plasser for store gamle skjøtter. Men kjekt, det er det. Nå må vi ta en liten sånn panorering mot venstre her da. Jeg mener det var en slipp her en lang gang i tiden, men kanskje jeg er... Ja, vi er vist akkurat her med slippen nå. Her er slippen! Yes! Der har vi hatt... Er det ikke her vi hadde Ivar oppe? Jo, det var her vi hadde Ivar oppe. Og da kan du tro at det er mye tre, altså. Det er mye tre. Altså, bare det som ligger under vannlinjen er jo helt sinnssykt mye tre. Så... jeg kan anbefale det, men tenk deg litt om før du kjøper gammelt kjøttet, for det er mye arbeid. Veldig mye arbeid, og voldsomt koseligt. Skal vi være enige om det, skipper? Ja. Skipperen er helt enige. Skipperen sier at det kom en idiotisk kommentar for en stund siden. Det var sånn rett før vi fikk disse herene, folkene på slep, at vi forlot Stavanger. Selvfølgelig er jo dette Stavanger kommune, det vet vel alle. Det jeg mente å si var jo at vi forlot sentrum av Stavanger. Nei, det er Stavanger alt dette her, det er jo det. Men ja, det er greit å spikke fliser av og til, men trenger ikke ha det som hovedhobby. Det er jo virkelig en fin dag på sjøen dette her. Akkurat nå er det et sykkeløp i Stavanger sentrum, så jeg også hadde hatt lyst til å filme, men... Jeg tror at vi gjorde den rette prioriteringen. Sykkeløp, det er da på TV hele veien. Snart begynner... Ja, Italia rundt er vel over. Det neste er vel egentlig Tour de France. Og så etter det så kommer Vuelta i Spania. Og vi har faktisk lurt på om vi skal ta oss noen turer. Og se et par av etappene på Vuelta i Spania. Her er det enda en av de flotte badeplassene med folk som virkelig er ute og bade. Og de er ute i vattnet. Ikke så mange som er ute i vattnet, men inne i Lundsvågen der var det jo riktig mange som var ute i sjøen. Og at det kan skje i Norge i mai. Er vel egentlig... Jeg ville sagt at det var umulig. Men dere ser jo at det skjer. Så det er jo ikke umulig. Det er bare rett og slett så fullstendig uvanlig og usannsynlig. Altså hadde du satsa inn kroner på godt vær i mai på denne måten hos en bookmaker, så hadde du vært ikke bare millionær, du hadde vært milliardær på den ene krona. Så usannsynlig er dette været vi har akkurat nå. Synes nå jeg da. Ja, nå er vi snart tilbake til der vi kom fra. Dere ser jo så vidt fra andre siden disse bygningene de har bygd der så Andan hadde skraphandel og båthoggeri. Jeg har mange gode historier om Andan. Vet han skaffte oss jo rett og slett en tur med kinoen til Amsterdam. Alt personalet reiste for skrapjernet som vi leverte inn til han. Eller han, vi fikk han til å komme og hente det. Når vi rev lærrettene i sal 5 og sal 8, så ble det så mye penger at vi kunne dra hele personalet på tur til Hotel Krasnopolski av alle ting. Altså ikke noe dritthotell, men Hotel Krasnopolski. Så jeg har mye takk Andan for. Det var jo sånn at jeg var oppom på kontoret på kinoen, og de diskuterte problemet med å bli kvitt alt dette båset. Så sier jeg at, ok, hvis personalet får alt dette båset og sørger for å bli kvitt det, da går alle eventuelle inntekter på dette båset inn på personalkontoen. Altså personalforeningen sin konto. Å ja, de var bare så glad for å bli kvitt båset.
Så jeg ringte til Andan og sa, du husker meg, sier jeg. Vi har vært og levert masse sånne... Ja, hva var det vi leverte? En hel høytrykks... lavtrykksvinsj, blant annet. Mye godt støypejern. Så ja, han huskte Ivar og hele greia. Så jeg, du får komme ned med noen konteinere. Og så har vi en masse med jern her. Av ymse kvaliteter. Det er noen som har virkelig overdimensionert byggingen av sceneriggen på to kinosaler. Det er så helt sinnssykt konstruert. Det er så mye metall her. Så kom ned med noen konteiner og hente. Og så betaler du... altså, du tar deg av frakten. Men det er så mye at du kommer til å tjene penger på det. Ja, han kom med det. Han var helt med på det. Og overskuddet det brukte vi til at det, som sagt, at alle som jobbet på kinoen fikk seg en tur til Krasnapolsky Hotel. Så mye verdi var det i skrapjernet. Men nå er Andan historie. Nei, hovedkontoret til Andan, de har fremdeles business, altså. Ligger i Fredrikstad, de heter Norsk Metallgjenvinning, og ja, jeg får så vidt et helt ok firma da. Men de kjenner jeg ikke. Jeg kjente veldig godt de som jobbet hos Andan. Og det var... ja, det var ganske kjekt, det var det. Spesielt den turen til Amsterdam var jo veldig, veldig kjekk. Og det var da altså på skrapjern, og så litt flaskepant også. Du vet, det er jo sinnssykt mye flasker å finne i en kinosal. I dag er det vel bokser det går på. Så det gikk jo også rett inn på personalkontoen. Men ja, dette her var jo egentlig der så hovedbygget til Andan lå da. Så det var her vi la til med Ivar når vi leverte skrapmetallet. Kan jeg si at det var jo ikke noe veldig fint da. Det var ikke det, det var ikke noe så forskjønt omgivelsene, så disse nybyggene her er vel ikke akkurat noe som er styggere enn Andan sitt båthoggeri og skraphandel. Så jeg skal ikke klage, jeg skal ikke det. Det er for mye klaging av og til. Neida, jeg håper at de trivs godt de som bor i de husene. Men jeg synes jo at det er en tendens i Stavanger til å bygge litt vel nær strandlinjen og hindre adkomsten for folk flest. Men hvis dere ser her, så er faktisk ikke adkomsten hindret. For her kan du fritt gå på nedsiden av husene. Der ligger brygge på nedsiden, og du ser der en helt klart skille opp til de private eiendommene. Så dette er mye bedre enn mange av de andre boligprosjektene som er bygd i strandlinjen. Så dette her synes jeg er i og for seg helt ok. Og jeg tror skipperen er enig med meg, er du ikke? Jo da, absolutt. Jo, skipperen er enig med meg, og han bor jo her ute da. Sånn at vi sier godkjent. Nå er vi praktisk talt tilbake til der vi var, så nå gjelder det å få redigert og få lastet opp dette her. Du vet, jeg har låget litt dårlig an med opplastinger i det siste på grunn av elendige nettforbindelser, men nå er det lyse vi skal jobbe med. Så jeg tror det går bra. Ja, vi kan jo begynne, eller avslutte med et av de bildene vi begynte med, nemlig av vanntårnet på Buøy. Så med det så vil jeg si at det var en nydelig tur på båten. Tusen takk for at dere holdt ut og se denne veldig, veldig lange videoen. Den ble jo mye, mye lengre enn hva jeg trodde. Jeg trodde jeg skulle lage en video på 5 minutter, jeg. Det ble ikke det. Men sånn er det. Ja. En sånn litt sånn koselig scene jeg har lyst til å ha med her da, med badingen der og sånt, før vi slutter helt. Jeg vet ikke om det går an å se det i motsolen. Jeg skal prøve å zoome innpå. Jeg ser jo ingenting på skjermen selv da, men jeg håper og tror at det går an å se at det er masse folk som er ute og svømmer. I mai måned! Det er jo rart, det er sprøtt. Det er jo helt sinnssykt. Nei, da er vi fremme.
Så dere får ha en riktig, riktig fortsatt god lørdag, alle sammen.